Hei, det her er ganske utrolig om Alzheimers sykdom, så hva som kan hjelpe, ifølge studiet. Den nyere studiet har vist at hjerneforsterkende egenskaper til epler, eplejus og visse frukter. En studie fant at å drikke eplejus reduserte produksjonen av beta-amyloid hos mus, og en annen fant at å drikke eplejus regelmessig kunne redusere risikoen for Alzheimer med så mye som 75%. Så eplejus, er det ikke doktoren sier, apple a day keeps the doctor away, så kanskje det er noe med eple som kan hjelpe, forhåpentlig kan hjelpe Alzheimer, mot Alzheimer. Takk.